klokken er... Unnskyld. Riktig god tirsdag og velkommen til VR-bloggen. Jeg kan vel knappast si god morgen, for selv om disse bildene er tatt i morges, så er jeg svært så sent ute med å lage denne bloggen. Ranveig skrev i en kommentar at hun syntes det var stress og måtte gjøre noe hver dag. Det syns jeg òg, det er derfor jeg har begrensa VR-bloggen til å være en sånn korte, raske greie som jeg vanligvis har lastet opp før frokostkaffen. Drukken opp, men i dag er et unntak fra den regelen. Knut hadde visst, jeg har ikke sett det enda på store skjerm, veldig dårlig kvalitet på sin video i går. Her er det fremdeles sånn brukbar luftkvalitet. Ikke blått, men grønn kvalitet. Jeg får håpe at det går bedre med Knuts video i dag. Jeg skal si litt om det etter at vi har sett det hele. Langt der vest ved Santa Fe. Hei, bloggere! La meg ta en titt på været. Mildt, men overskyet. Jeg er i grunnen ikke så ille. Passer godt til humøret mitt for øvrig. Neida, det er en herlig dag altså. Mildt og fint og stilt. Her er det som regel sol 300 dager i året, så å få et par dager med litt overskyet vær, det er i grunnen bare behagelig. Videoen min i går tror jeg må ha vært i sånn 240p eller et eller annet. Jeg vet ikke hvor det... Jeg skjønner ikke det der, hvorfor... Hvorfor noen ganger så ser videoene ok ut, og andre ganger så er det bare helt forferdelig. Det er vel kanskje når videoene blir for lange, og så tar det for lang tid å få at de er klar i 1080. Så har du noen gode råd, Aril, så får du komme med dem. For jeg er ikke noe særlig begeistret for sånn 240p. Ok, men jeg lar det bli kort i dag for å unngå det problemet. Ha det bra godt, folk. Vi snakkes. Tjubing. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Stavanger, the most beautiful city. På båten du kommer med leike til kai, og det hagler og snø og sånn i midten av meg. Ingen tvil, så er du her. Skader du går i fotløy i seng, eller pøp på hvert hjørne, da føler du treng til å se. Nå vil jeg være i Stavanger. Og på torget står kona og kjellene og ser imot havet dyr på denne legget til sjø. Han står der i bronse og ler uansett vær. For de som ikke visste det, så er det far til Bianken som har lagt den. Hugo Vatne. Far til Bianken. Ja, velkommen til værbloggen. Som kanskje ser ut som vi holder på å lage en trafikk- og musikkepisode, men det lagde jeg i går. Jeg har ikke plass til mer på telefonen, det er så mye som må redigeres. Ranveig har rett, det er mye stress, men det er ganske kjekt òg. Men bare slapp av du, Ranveig. Lag video når det passer. Det er ikke noen sånn produksjonskrav. Når det gjelder Knut, så kan jeg jo bare si at det der med at hvorfor den da har blitt i lav oppløsning, det vet jeg ikke. Altså, jeg laster jo aldri ned. Ja, se her, det har vært Kalima. Kalima, Kalima, Kalima. Jeg har lastet aldri ned videoene før jeg ser at det står 1080. Og når jeg ser på den videoen som jeg har lastet ned, så står det bare at den er 1080.
Men det hender jo at ting skjer. Ja, det er alltid greit å besøke en Stanko. Og så skal man gå og handle litt varer på Carrefour og sånt. Nei, altså, jeg kan ikke besvare det. En av de mest trofaste seerne på trafikk og musikk, skal vi si den eneste. Ja, det var faktisk fullt på vaskeautomaten, så vi brukte bare svaberen gratis, sparte den euroen. Nei, det var fullt. Det hadde vært så mye kalima at det var faktisk kø for å komme inn. Hva var det jeg skulle si? Han som ser fast på trafikk og musikk har ofte klagt på at det er bare 360, ja, bare 480. Men alle sammen er 1080. Men jeg har jo sett at det av og til tar flere døgn før de videoene kommer i den oppløsningen. Så det er jo bare å vente. Det er litt plagsomt, men sånn er det. Nei, vi er på vei mot Carrefour for å handle diverse dagligvarer. Vi har en rabatt på Carrefour-kortet vi skal bruke. Vi skal definitivt ikke til Burger King, nei, det skal jeg love dere. Nei, men om jeg først er oppe med Carrefour, så kan jeg sikkert friste min burger. Det vil jeg tro. Men dette er altså ikke trafikk og musikk. Dette er bare en liten visning av dere i værbloggen. Thank you.
da har vi kommet til slutten av dagens værblogg. Det er jo relativt kjølig i forhold til normalen, men ikke noe å klage over. Nå må jeg jo i gang og redigere en masse videoer. Så det er noe å henge i, sånn vil jeg si. En fra 17. mai burde vært redigert 18. mai, men det har jeg glemt ut. Og så har jeg masse opptak jeg selv gjorde på 17. mai. Så det er nok å gjøre. Men dere får høre Ide Schultz, Fiskene i havet, og ha en koronafri dag alle sammen. If you don't have any art, you're pretty much lost.